Ja, da har jeg fått lyd. Og det betyr at, at jeg først skal komme med en introduksjon, en innledning om hvordan vi skal gjøre dette. Først må jeg ønske dere hjertelig velkommen til den siste debatten i denne temauken om de nye hersketeknikkene. Det kan hende noen av dere har vært på noen tidligere debatter denne uka. Det kan også hende at dere er helt blanke i det som skal skje nå. Og derfor må jeg komme en liten sånn introduksjon, fordi denne debatten skal tas opp til debatt i P2, og havne muligens der. Det er ikke sånn sikkert, vi vet ikke liksom hvilke av disse debattene som finner plass i P2. Men vi skal i hvert fall ta den opp. Og det betyr at for det første så må dere skru alle mobiltelefoner av på lydløs. Nå gjorde jeg det selv. Og det neste er at jeg gir et tegn til dere. Det skal nemlig bidra med applaus. Og dette kommer til å måtte bli en sånn kunstig lang applaus, fordi vi skal gi P2 et sånn trekspill til å kunne passe det inn i sin sendeflate. Så jeg kommer til å stå her og klappe, og jeg håper dere støtter meg i denne applausen da, i 15 sekunder først. Og så på slutten så må dere bidra til det samme. Jeg håper dere er villige til det. Liksom, klapp, klapp, klapp. Og det virker veldig lenge, men sånn er det. Ok, før vi starter dette opptaket og setter i gang, så vil jeg be panelet komme opp og innta plassene. Her er det sånn i dag at, at halvparten av panelet, de tror jeg er ganske friske og raske. Og halvparten, det vil si meg inkludert, og Brynjar Meling, er temmelig sjabre og dårlige på grunn av en meget langvarig influensa. Så det er liksom Hilde Sandvik og Eivind Treda som er de friskeste, da. Så får vi se om dette gir noe utslag når vi setter i gang å snakke. Bare ta en plass. Jeg har ikke sterke meninger om hvordan folket skal sitte. Og hvis noen da lurer på hvorfor jeg er så utrolig innpakket, så er denne forklaringen, det er denne sykdommen. Jeg håper stemmen min holder. Jeg håper, og Brynjar, at du også holder sånn helsemessig. Sitter rolig, så... Ja! Trenger dere glass? Så, altså, nå må vi ordne oss før vi liksom starter opptaket. Trenger du glass med vann? Jeg har det. Jeg har te der, så det skal gå fint. Ja, da setter jeg meg opp sånn før jeg... Yes. Ja, nå skal vi se at jeg har... jeg trenger at en... Har jeg husket å si alt? Jeg trenger at... For jeg skal starte her en sånn en stoppeklokke. Så jeg trenger å få et signal bak der, og da starter jeg klokka. Ja, hvis noen veiver opp i været bak der. Ja, så er det med tatoveringer. Ja. Hjertelig velkommen til ganske fullt hus her i KK Kverulantkatedralen. Applaus! Oh, takk! Vet du hva? Hjertelig velkommen til fullt hus her i KK Kverulantkatedralen i Stavanger. I dag skal vi debattere hva skjer om hatretorikk, hets og trusler normaliseres. Og det er siste emne i denne temauka vi har hatt her om de nye hersketeknikkene. Altså, alt spres fortere på sosiale medier, ikke minst hat og hets, som deretter synliggjøres i de tradisjonelle mediene. Så spørsmålet er altså, er det offentlige ordskiftet, er allmenn dannelse og ytringsfrihet truet av dette? Hva kan vi gjøre for å stanse utviklingen? Og hvem skulle kunne gjøre noe med det? Ja, vi får se om vi kan klare å få svar på dette. Mitt navn er Kristin Aalen. Jeg er kulturjournalist og redaktør for en nettside som heter kulturkritikk.no og har fått i oppdrag å lede denne debatten. Og førstemann ut her, det er deg, Eivind Tredal. Du er statsviter og politiker, og ja, har siden kommunevalget i 2015 sittet i Oslo bystyret for Miljøpartiet De Grønne. Og så
driver du faktisk også en Facebook-side mot om, ja, mot og om hersketeknikker. Hva vil du si? Jeg driver i hvert fall min egen side, og engasjerer meg ganske mye i debatten om, blant annet debatten, og i den generelle samfunnsdebatten. Men du kan jo si, hvis man driver med miljøpolitikk, så kjenner man jo relativt godt til en veldig sånn aggresjon som eksisterer på internett i dag. Vi er liksom oppe der sammen med en del andre grupper som de som oftest blir utsatt for mye raseri, og kanskje av og til også hets og definitivt trusler. Så det er ja, litt førstehåndskjennskap der. Jeg trenger at du som statsviter, at du bruker din kunnskap til å hjelpe oss å definere hatretorikk. Det finnes sikkert mange som kunne definert det, men det er vel... Du har jo lover mot det som på en måte handler om å diskriminere folk på bakgrunn av etnisitet eller legninger eller religion og sånne ting. Og det går jo, der er jo lista ganske høy da, for å, det skal mye til å bli dømt for det. Det er jo mer, hva man skal si, diskriminering i arbeidsliv og andre steder. Men det går jo litt langs de samme linjene da, at hvis du utsetter noen for trusler eller forsøker å tru dem til taushet, basert på deres altså, egenskaper ved dem, som de ikke burde trenge å bli utsatt for hets på bakgrunn av, for eksempel da, hudfarge, så er det hatretorikk. Og så er det jo selvfølgelig en ganske stor forskjell på det, og det å være sinnet på noen fordi de mener noe annet enn deg, eller de har en annen, hva man skal si, ja, du tror på noe annet enn dem, det er jo selvfølgelig lov. Men der også er det jo selvfølgelig en forskjell på å si jeg er uenig med deg, og her er hvorfor, og si du er en idiot og burde dø, ikke sant? Der har du også en slags, ja. Brynjar Meling, ja, vi har med oss også Brynjar Meling, advokat, kjent for å forsvare ikke minst Mulla Krekar. Ja, nå må vi få litt sånn juristsyn først her på hatretorikk. Når er det innenfor det lovlige, og når er det over i det ulovlige? Altså, grensen mellom for eksempel trusler og de ytringer som er beskyttet av ytringsfriheten går mellom, hva skal jeg si, trusselens konkrete natur, for å si det på den måten. Der går det en sånn veldig klar grense. Straks det blir konkret, straks det dreier seg om for eksempel et angrep på person, altså generelt, jeg skulle ønske du var død, er noe helt enten at du vil bli funnet der og der med en kule mellom øynene. Og det er jo der man har sett en utvikling hvor ting er blitt så å si ufarliggjort, altså hvor folk er blitt mye mer konkrete i disse personangrepene. For det første så går de på personen i stedet for ballen, altså tar mannen i stedet for ballen, for å bruke fotballuttrykket. Men så er det også konkret, og det ser de bryr seg ikke. Og det som kanskje skremmer meg veldig nå utifra, altså før så kunne du ta de med, altså for å være litt arrogant, de med livets harde skole på skrivefeil og liksom latterliggjøre de. Nå er det kommet miljøer som er velformulerte, men er likevel i innhold er like, hva skal man si, fæle. Men som oppbildner denne folkemobben, som gjør at miljøet er blitt utrolig mye hardere og mer skremmende var bare for få år siden. I Det Hvite Hus, for eksempel, er det jo en... Sitter det en herre øverst oppe. Ja, vi skal først presentere den tredje debattanten her i dag, Hilde Sandvik. Du er sjefredaktør for Broen XYZ, et digitalt møtested for nordisk meningsutveksling om vår samtid, kan vi vel si enkelt. Og du skrev for 10-11 år siden boka Hersketeknikk, det må vi også nevne. Ja, fra ditt ståsted, hvordan oppfatter du, hvordan ser du på dette med hatretorikk? Jeg har vært debattredaktør i 10 år, sant, og fulgt meningsutveksling tett i alle de årene. Ja. Da var jeg i Bergens Tidene. Og jeg husker jeg tok faktisk vare på noe av det jeg tok med meg på flyttelasset fra BT. Det var alle de e-postene som kom, ganske sinte e-poster som kom fra folk rett etter 22. juli. Som var altså ikke folk som var rasende sinte på Anders Behring Breivik, men folk som var rasende sinte av alle de andre grunnene. Og som var sinte på utvikling i Norge, og som skrev, og dette var liksom i samme veke som dette hadde skjedd, skrev at dette var helt på sin plass. Og jeg tok med meg den bunken rett og slett fordi at jeg tenkte at dette er historisk interessant, og det sier noen ting om et Norge i ganske kolossal endring. Og det begynner å bli ganske mange år siden. Og siden den tid så har en, altså, debatten, fordi den har flyttet seg over til sosiale medier,
på mange måter så har de tradisjonelle mediene bare overlatt samtalen til sosiale medier. Og alle er der. Og en har en mulighet til å få skalering, altså det betyr å nå enormt mange flere enn en har hatt noen gang. Og det som både Brynjar og Eivind Tredal her snakker om er jo noe som jeg gjenkjenner veldig og skremmer meg. De siste tida så har jeg begynt å tenke på Viktor Klemperer, som var altså, vet ikke om vi skal komme til det senere, men Viktor Klemperer som skrev Det tredje rikets språk, og ikke fordi at den skal hitle denne debatten helt sånn med en gang, men Viktor Klemperer var altså jødisk lingvist, og overlevde andre verdenskrig, og skrev dagbok om hvordan språket endret seg, og det han beskriver der er at språket er som små arsenikkbiter. Fantastisk som kom inn i. Ja. Ja. Og det har jeg tenkt på mer og mer. Altså altså, den lille arsenikken som man ikke merker er der, men som er altså en kolossal gift i. Sant? Og det er igjen ikke for å hitle noen ting som helst, men det er noen tendenser i den offentligheten vi ser i dag, fra alle sider, må jeg si, som har noe av dette denne giften i seg. Vi må benytte sjansen her til å spørre deg, Brynjar Meling, fordi du er jo, hva skal vi si, for å bruke et sånt ord, mest berømt i Norge for, han, det er jo advokaten som har forsvart og forsvarer Mulla Krekar. Dette, skal vi si at det er 15 år du har holdt på, litt sånn... Snart 16, ja, jeg var ikke så veldig langt unna. Det er bare Riksen sitt konkursbo som har vært lenger. Ja, men det var ikke så mye nett den gangen. Nei, men det begynte, da var det sms. Altså først var det sirlige håndskrevne brev med kristne mennesker som hadde fått med seg det bakgrunnen fra Frelsesarmen og skulle rettlede meg på den smale veien og fortelle meg hvilke galskap jeg utsatte både meg og min familie for og hvilken fortapelse som ventet. Og så gikk det jo da via brev med norske flagg som var brukt til å tørke seg bak etter at jeg hadde vært på toalettet. Og til mer, altså jeg taklet alt helt til, og dette er faktisk vanskelig å snakke om ennå, helt til det kom inn meldinger på kontoret hvor de hadde kartlagt skoleveien til barna mine. Da var det ikke gøy lenger. Da var det alvor. Da klokkeslett når de gikk frem og tilbake, da begynte det å føles veldig, veldig alvorlig. Så da hadde jeg mye med PST å gjøre en lang stund, til ting da hadde roet seg. Men så de var der, og sms'ene kom jo daglig, ukentlig, e-poster kom daglig og ukentlig i mange år. Så jeg følte det sånn sett på kroppen, men jeg altså bortsett fra det som involverte familien, så var det en bekreftelse på at jeg gjorde noe riktig. Altså jeg kjempet for noe som var viktig, altså dette med rettsstat, dette med demokrati, dette med rettssikkerhet. Men folketypet har nok vært der, men jeg tenkte litt sånn før, når folk ble forbanna, så skulle de først finne fram et ark, så skulle de finne fram en penn, og så skulle de finne fram adressen min, og så skulle de lime inn konvolutten, og så skulle de gå ned til postkassen for å sende det. Du hadde ganske mange sånne ankerpunkter, nå er det bare digg, send, bang, ferdig. Og gjerne med et glass ved siden av hvor man sitter og skriver. Sånn at filtrene er jo blitt færre. Du skyter uten å tenke. Men Meling, en ting, når Hilde Sandvik nå nettopp nevnte Anders Behring Breivik og alt som dukket opp i, da hun var debattredaktør. En annen kjent advokat, Geir Lippestad, tok på seg jobben med å forsvare en gjerningsmann som Anders Behring Breivik. Og det var til å begynne med sikkert veldig, det var veldig tøft. Han endte med å få en hederspris for god advokatskikk. Har du fått noe tilsvarende? Nei, jeg tror jeg er ganske langt unna også. Jeg tror hvis du hadde tatt Anders Behring Breivik sin advokat opp mot Mulla Krekar sin advokat, så tror jeg vel populariteten er ganske forskjellig. Men hva er grunnen til at det er så utrolig forskjellig reaksjon på... Jeg tror den jobben Lippestad gjorde var viktig for samfunnet. Altså, det var en sånn type advokat. Altså, samfunnet hadde ikke vært tjent med en Staff eller Meling som forsvarer for Behring Breivik. Det hadde gått fryktelig galt. Sånn at det tror jeg var veldig godt for samfunnet, at man fikk en litt oljete, smidig variant av den advokatjobben.
Men det som skremmer litt jo at der var folk veldig opptatt av det prinsipielle. Ja, vi en rettsstat, og alt var liksom viktig med det, at han har krav på forsvar. Han ville jo fått den samme straffe uansett om han hadde forsvar eller ikke, ikke sant? Sånn at det veldig lett å være prinsipiell der, mens da Mulla Krekars rettssaker har jo stort sett endt i frifinnelser eller henleggelser. Men der det prinsipielle helt borte. Der det veldig få som ser at det viktig at vi har en rettsstat og en forsvarer som gjør jobben sin. Nå trenger jeg deg, Tredal, igjen til å gjelde som statsviter, til å hjelpe oss litt med å forstå hvem er nettrollene? Hvem er... Der har det kommet undersøkelser og meninger. Hva vil du si? Hvem er de som hetser mest? Hvite middelaldrende menn, uten tvil. Det helt, hvordan vet du dette? Ja, det var jo, jo flere som har påpekt, som har satt og fulgt nettdebatten ganske tett. Men altså, jeg kan ikke si for sikkert. Altså, det som helt sikkert at det finnes i alle miljøer, alle aldre og alle grupper. Men jeg tror i Norge så er det ganske tydelig, i hvert fall også når jeg bare skal helt uvitenskapelig basere på min egen erfaring, så er, hva man skal si, alder og kjønn, og som regel også da, bakgrunn, om du da er minoritetsnordmann eller ikke. I hovedsak så er det menn over 50 med norsk etnisk bakgrunn. Og det ser man jo også et mønster i andre land. Altså det kommer jo ut en kjønnsforskerbok. Kjønnsforskerne har jo blitt mye kritisert og kjeftet på med god grunn i mange år. Men jeg vil jo si at vi trenger mer og ikke mindre mannsforskning i verden, i hvert fall etter Trump. Altså det er utvilsomt noe der. Hans appell til menn som kanskje føler seg trua i et samfunn der hvor deres relative liksom, status blir mindre i forhold til andre grupper. Og det finnes jo blant annet en bok som heter Angry White Men av en kjent amerikansk eller kjønnsforsker, som er en sosiolog, som jeg nå plutselig har glemt etternavnet på. Jeg lurer på om det ikke var Kimmel. For et par år siden, hvor han gjennom intervjuer og dybdesamtaler og statistikk på en måte kartla det han opplevde som den sinteste gruppa i samfunnet. Og da jo hans hovedtese, som jeg synes han belegger ganske godt, at i et samfunn der hvor kvinner får høyere status, minoritet får høyere status, homofile får høyere status, så er det ikke sånn at menn, heteroseksuelle hvite menn over 50, egentlig taper så mye status, men de føler ikke at de har den samme posisjonen som de hadde før. De får ikke den automatiske respekten de hadde før. Plutselig så kommer en, for eksempel nå, en dagsaktuell case som den somalisk-norske Sumaya Jirdali fra Bodø, og sier «fuck Listhaug» og er kjempekrass og tøff i trynet. Og det føles, tror jeg, ikke bare provoserende fordi folk synes at det dumt å være kritisk til Listhaug, men også fordi det en ung, mørkhudet kvinne med hijab, som på en måte... Det så fryktelig irriterende at de skal komme og slenge med leppa også, tror jeg litt da. Så det mitt generelle inntrykk av demografien, og så tror jeg selvfølgelig ikke det alle hetsere. Hilde Sandvik, hva gjetter du? Stemmer det at 9 av 10... Jeg sa ikke 9 av 10. Nei, men det sa nemlig VG, som sa at 9 av 10 som de måtte skjalte ut av kommentarfeltene, det var menn over 50. Hva tror du? Nei, altså det jo helt klart at det mye i det, men det kom en ganske artig undersøkelse for Sverige nå som viser at gamle damer begynner å rykke inn som en ganske svær gruppe. Dark horse. Og for å si det sånn, noen av de inne på min Facebook-vegg. Okay. Her om dagen fikk jeg beskjed om at jeg skulle sendes ut av landet. Du skulle sendes ut? Jeg skulle sendes ut. Var det ring som trenger advokat? Fordi at jeg var raddis. Jeg var raddis, nemlig. Du var raddis. Men det er veldig vittig når jeg blir kalt raddis, var det noen som påpekte da. Når det skjer, så har det gått ganske galt i samfunnet, var det noen som mente. Men det er mye sinne i den gruppen. Men jeg følger også ganske tett muslimske... debattanter som en kvinne som Mina Bay, som jeg har stor respekt for. Når hun legger ut av og til screenshots av de tingene hun får i mer lukka grupper fra muslimske menn, står ikke det tilbake. Men det er muligens i kanaler som ikke alltid vi har helt tilgang til. Så det er den generaliseringen med at det white angry men, der er sikkert mye interessant i det, men jeg tror også at det er en litt sånn lett... hakkekylling, rett og slett. Fordi at de får ansvar for alt, og som en som ble provosert her om dagen sa litt sånn spist. Ok da, jeg er cis-mann, jeg er over 50, det er meg og Hitler. Altså, litt sånn, fordi det på en måte, plutselig så er det, ja, så får en altså skylder for fryktelig mange ting da i verden.
Tredal. Altså, jeg jo på god vei til å bli en middelaldrende hvit heteroseksuell mann selv, så jeg jo ikke interessert... Cis, ikke minst. Altså at jeg identifiserer meg med mitt fødte kjønn. Så du har også et lite nettroll? Nei, jeg bare sier jo, at det er han faktisk. Ja, jeg diskuterer så å si aldri vond tro, som min definisjon av troll. Så, ja. Sånn sett mener jeg ikke at det det, men det kanskje slitsomt. Men bare for å komme inn på det, så jeg helt enig, og det nok et visst, viktig forbehold her, at det jeg uttaler meg om nok hva man ser åpenlyst i kommentarfeltene. Og så det jo litt sånn at de også, for eksempel minoritetsmiljøet, har jo ikke alltid den språkferdighetene til å delta i det kommentarfeltet, men det finnes kanskje innboksene, sånn at man liksom, man må ikke tro at for eksempel da, det utelukkende er litt, men som hetser og truer andre, og det ser vi jo veldig tydelig en del eksempler som innarbeider andre, som mottar nettopp oss, og særlig kanskje minoritetsnordmenn, opplever at de står i en dobbeltskvis, at de får hets og trusler fra egne miljøer som ikke liker at de utfordrer dem, og fra miljøer i det majoritets-Norge, da, ikke sant? Så, ja. Meling, ja, hvordan reagerer du på det som sies nå? Ja, altså, det som jeg synes så rart, er hvordan grensene har flyttet seg, og hvem som finner hverandre i disse forskjellige miljøene. Jeg som kommer fra en kristen bakgrunn og vokste opp i en kristen heim, for å bruke det uttrykket, hvis noen hadde sagt meg for 30 år siden at om 30 år så kommer mange kristne i Norge til å tenke at det en hvit mann borte i USA som elsker å være kjendis, for da kan han ta kvinnerett i skrittet, at han sendt fra Gud. Da hadde liksom noen bedt meg gå tidlig hjem den kvelden. Men sånn det blitt, og det jeg gleder meg til nå er jo nå disse som har trykket listet til sitt bryst fra min bakgrunn, fra kristen Norge, som nå skal måtte svare på, ja, men hva med at du nå har bestemt at bedehusene som dere hører til ikke skal være et beskyttet sted, ikke sant? Altså, jeg håper at folk begynner å se at de møter seg selv litt i døra når de slenger seg på og dyrker retorikken, og så slår det tilbake på de selv. Og det skal bli spennende å se om man får en fruktbar debatt, eller om det om løpet kjørt, at man bare blir sittende i de forskjellige ekokamrene som man i. Nej, och så tror jag också att den ska vara väldigt alltså för jag är ju upptatt av den debatten också som Eivind Tredal. Jag tänkte Eivind Tredal är ju på en måte metadebatten stein i skoen. Lite sån irriterande som en bara kastar ut av det. Så det men det är ju men har ju av och till haft lite sån samma funktion då på den måten att den faktiskt går in och säger vad är detta för någonting sånt och pröva att diskutera rationellt med folk som en är extremt uenig med. Och det är ju ett slags form för ett tror att den driver med ett uppdragarfunktion men det vet du ju om det är nytte på någon måte. Men det kan vara kontraproduktivt men inte alltid för det jag tror att den andra strategin som väldigt många kommentatorer för exempel i norska mediehus som bara generaliserar och bara skriver för exempel om Reset som man kan säga väldigt mycket om som är Helge Lurås sitt nettsted sant och där när en bara utan att argumentera kallar det för ett klok rör eller alltså sånt så tror jag att det förer inte akkurat till en bättre samtal för att säga si det rätt ut. Det är förer till en helt annan känsla av att vara på utsidan och inte vara inkluderad i det goda sällskapet, något som är enormt irriterande. Ja, Tredal. Det jag syns är lite spännande här, hvis jag ska prova dra ett längre på måte perspektiv här så hade jag husker det jag blev liksom akkurat ferdig med videregående, så hadde vi karikaturstriden og hele den runden der. Og da føler jeg at det som ble konklusjonen etterpå var på en måte at norsk venstreside i sitt forsøk på å være tolerant overfor norske minoriteter var naive overfor det som var radikale strømninger og illiberalitet, da, som man ikke helt klarte å borge mot. Det var på en måte det folk flest til slutt ble enige om, og som jeg har hørt som et sånt evig irriterende refreng, litt fordi jeg ikke var aktiv i debatten før det, så er ofte liksom, det er alltid irriterende å bli konfrontert med noen forfedre og synder som du ikke egentlig har vært med på. Men så føler jeg litt nå selvfølgelig at det er en parallell med Trump og med nettsteder som Reset, og du har grupper som dokument.no, et nettsted, du har Human Rights Service, som jeg vil putte i den samme kategorien, og som får statsstøtte, og en del andre miljøer på høyre hold nå, som ikke egentlig, jeg bruker jo metaforen at de driver med fribryting, og så krever det at alle andre skal drive med sjakk. Altså, de følger ingen saklighetsregler eller normer, de driter i hver varslomplakaten. De er kjempeusakelige og kjempeaggressive, og fyrer opp under hat og hets, og fokuserer det gjerne mot enkelpersoner.
Og det føler jeg nå at norsk borgerlighet og høyre sier at en viss grad naive overfor og tenker at dette kan vi enten ignorere eller på en måte se gjennom fingrene med, det ikke så viktig. Realiteten jo også at disse stedene på topp av delingslistene på sosiale medier nesten hver dag, høyere enn de mest populære nettavisene, ikke sant? Altså de etablerte avisene. Og jeg synes det ganske problematisk, altså det litt som at nå det høyresidens liberalitet da, altså den ideale om den frie samtale og ytringsfrihetens absolutisme, som blir utnyttet på samme måte som venstresidens toleranse kanskje blir utnyttet før, og det jo den samme mekanismen, det ytterliggående ekstreme grupper som misbruker godvilja i det liberale tolerante samfunnet for å fremme intoleranse. Men altså man kan ikke si, for det jeg virkelig lurer på, det vil alltid finnes søppel. I samfunnet. Det vil alltid være noen som jo, men altså, nei, ikke folkene, men som ytrer seg som med søppel. Trenger vi ikke dette som en ventil i samfunnet, at dette eksisterer og flyter der, og så får de i hvert fall sagt det. Dette en diskusjon som også var fremme da man diskuterte om avisene skulle redigere kommentarfeltene. Mm. Nei, altså jeg mener at det går en veldig, veldig tydelig skille mellom ubehagelige meninger og ubehagelig menneskesyn. Og som debattredaktør og alt det, jeg fikk heldigvis med min karikaturstriden, og har jo alltid vært ekstremt opptatt av den vidåpne, den vidåpne ytringsfriheten og den ytringsrommet. Det som skjer nå, og som det vi snakker om nå et symptom på, at de liberale institusjonene, den frie pressen, det frie akademiet, altså det frie politiske rommet, det liberale sentrum, nå trua ifra i alle fall tre hold. Og det ene den høyre siden som vi har snakket om nå, og Trump som vil på en måte undergrave den frie pressen og så videre. Den andre islamismen det trykket der mot en fri ytring. Og den tredje faktisk noe som ikke har vært innom her, men en del av den venstre siden som med identitetspolitikkens åk på et vis, som handler om at, som vil uthule ytringsrommet på en annen måte. Og en trussel mot et fritt akademi, for eksempel, som vil ligge et totalitært blikk på hvordan samfunnet skal ses, og det gjennom identitetsbriller. Og de som vil insistere på å være en del av, nemlig som mener at det liberale sentrum borger for de frie samfunnene som vi lever i, som gjør at vi kan sitte her og ha ganske åpen og fri diskusjon om dette, det altså under press. Og det en ganske stor, det en kjempeutfordring rett og slett for samfunnet. Og da dette bare det som vi skraper i nå, overflaten av det trykket. Meling, altså, hvor går grensen her for ytringsfrihet, at man må få lov til å slenge med leppa og si hva man vil, og nei, nå må vi slå ned og sette en klarere grense for denne typen ytringer? Uten at jeg skal ha noen lang forelesning, så har det jo vært en svingning da fra 90-tallet opp til 2005, 2006, 2007, hvor ytringsfriheten i menneskerettighetsavgjørelsen i Strasbourg slo veldig sterkt gjennom. Men så har vi nå de siste årene fått en del personverndommer, altså hvor personvernet slår tilbake igjen. Men det gjelder da særlig, dette gjelder også faktisk sosiale medier. For eksempel mennesker, menn som er frifunnet for voldtekt, for eksempel, som etterpå har blitt hengt ut på sosiale medier som voldtektsmann og så videre, uten at staten har gjort noe for å straffeforfølge det. Der er det en ny avgjørelse fra november i fjor fra Island, eller mot Island, hvor Island da ble dømt. Sånn at personvernet, altså Strasbourg har begynt å oppdage faren med sosiale medier, hvordan det kan ødelegge, hva skal jeg si, rettsinstitusjonene. Det hjelper jo ikke så veldig mye om det frifunnet i en dom som ligger i en papirskuff i en rettssal, eller en domstol, hvis hele sosiale medier har hengt ut som voldtektsmann etterpå. Jeg skal skynde meg nå og si til våre lyttere i debatt på P2 at denne debatten sendes fra KK Kverulantkatedralen i Stavanger, der vi diskuterer hva skjer om hatretorikk, hets og trusler normaliseres. Og dette den siste debatten i en temauke om de nye hersketeknikkene. Tredal, du ville følge opp det som Meling kom med her nå. Det et interessant perspektiv her, som for det første selvfølgelig at veldig mye av ordskiftet fjernet fra de etablerte mediene. Altså jeg husker at jeg kranglet mye med norske redaktører om anonyme kommentarfelt for et par år siden,
Og det, der fikk jeg på en måte hele viljen min til slutt. Ikke at det var jeg som var den eneste som, som tok til ordet for det, men det slutta man med de fleste etablerte mediene. Men så gikk man over til sosiale medier, der var det bare flommer av gårde, uavhengig av hva redaktøren I avisa på en eller annen måte gjør. Så det har jo vært litt av utfordringen der, at majonesen har vært tøt ut på en annen ende av tuben, etter at vi prøvde å få den inn. Men det andre jeg tenkte å komme inn på her, jo dette med jussen, at dette jo I hovedsak ikke et juridisk spørsmål, og det gjelder jo nesten alltid I samfunnet. Vi lar oss jo I hovedsak ikke regulere av lover og normer. Det ikke det som regulerer det meste av det jeg gjør I verden, for jeg går ikke rundt og drømmer om å drepe folk eller gjøre andre ulovlige ting, men det masse normer som kontrollerer hva jeg gjør, fordi jeg prøver å oppføre meg ordentlig, og jeg husker at din redaktør, som nå I Aftenposten, som var I Bergens Tidende, Trine Eilertsen, skrev en veldig god artikkel som ble kjempepopulær, som handlet på pensum, hvis jeg ikke husker feil, Lære Bjørndals metode, tilbake I 2011, var det det? Eller sånn? Hvor hun skrev, før 22. juli, tror jeg også, men hvor hun skrev om dette med at hun hadde vært en sånn opplevelse fra et klasserom, da, at det var noe som hadde mobbet en jente, for å gjøre historien kort, og læreren hadde tatt til side de mest populære elevene I klasserommet, og sagt liksom at Altså, jeg gidder ikke å snakke med mobberne, men dere har ansvar for å stoppe denne, disse mobberne. Hvis dere sier fra, så vil de mobberne også på en måte gjenke seg, fordi det dere som setter tone I klasserommet. Og da endte jo en av de mest populære elevene, den beste gym, opp med å liksom skjelle ut denne mobberne da, neste gang han prøvde å Fantastisk mobbe. Fantastisk historie. En fin historie, sant? Og det jo selvfølgelig nå litt overførbart til storsamfunnet I dag. Da. Altså, jeg mener jo da for eksempel ikke at FRP I regjering har ansvar eller skyld for hets fra ytre høyre eller at alle norske muslimer har ansvar for ekstreme muslimer eller andre ting, men selvfølgelig har alle vi som på en eller annen måte da, hvis en ekstrem miljøverner skulle dødstrue Erna Solberg, så ville jeg føle et ansvar for å si dette jo håpløst, ikke sant? Bare I kraft av å på en eller annen måte være litt enig med vedkommende om noen andre ting. Og der lurer jeg litt på da, for eksempel om vår justisminister eller andre da, tar det ansvaret og sier fra til de folka som presumptivt for eksempel enige med Sylvi Listhaug, så bør jo hun kanskje si enda tydeligere fra da, bare I kraft av å være populær. Skjerp dere folkens, hvis dere enige meg, ikke oppfører dere sånn, for sånn skal vi ikke ha det I samfunnet, ikke sant? Og da forsterker man normene, og det har veldig lite med juss å gjøre, og veldig lite med redaktørstyring av medier å gjøre, ikke sant? Sannik. Hun har jo faktisk også gjort det. Hun har gått ut noen ganger, hun har holdt noen taler, så der hun har vært veldig tydelig akkurat I den retningen. Så nå snakker du om Erna Solberg. Nå snakker jeg om Sylvi Listhaug. Sylvi Listhaug, ja. Som har gått ut og sagt at hun vil ta fullstendig avstand fra en del av den type retorikk, da, og det bra. Altså, det viktig. Men... Jeg tror at hvis vi skal få liksom komme til bunns I dette, så jeg ganske redd for en strengere lovgivning. Og jeg vet, så, altså I Sverige nå, så har det vel noen flere dommer som går nettopp på det at du har, altså I sosiale medier. Og det jo noe med liksom, det det ene, og det andre liksom, hva skjer når du bruker digitale medier som en sosial, som en sånn gapestokk da, sant? Der... Altså, da det på en måte, da liksom rettsstaten spiller også litt for litt I noen sånne sammenhenger. Så det, vi liksom nå I en sånn farvatten der vi ikke egentlig helt... altså, vi roter litt rundt, gjør vi ikke det? Melding? Jo, altså, vi trenger ikke en strengere lovgivning. Vi må bare bruke de lovene vi har, som kan brukes og bør brukes mer aktivt. Altså, samfunnet blitt så transparent at jeg tror at hvis for eksempel Kripos eller Datakrimsenteret hadde satt ned en gruppe som hadde... De har jo for så vidt det, men det veldig lite synlig. Jeg jobber nå med et par saker tilknyttet av saker hvor jeg har klienter som blitt frifunnet og som etterpå blir hengt ut på sosiale medier. Og jeg anmelder. Jeg bruker det bevisst, anmeldelsen. Lovbestemmelsen har vi, plikten til etterforsker har vi, og nå denne befriende dommen fra Strasbourg kommet ut, om at her har man et ansvar, så nå tør ikke på en måte politiet gjøre det. Og jeg kommer til å følge opp, sånn som Jon Wessely og Sori, den YouTube-saken med et sivilt søksmål hvis ikke dette skjer. Fordi at money talks, altså må du betale 140 000 kroner for å drete deg ut på Facebook eller på YouTube, så tenker du det om en gang til før du gjør det neste gang. Sånn at, ja. Jeg vet at det er politianmeldelser nå I den, for eksempel Sumaya Jirdali, som vi snakker om nå, som en ung muslimsk skribent og forfatter, som har møtt ekstremt mye I de kommentarfeltene dere har sett. Og en av de kommentarene som skulle ha stått lenge der, som var altså, veldig, veldig langt over grenser til, og det var ikke bare en... Og det var den der konkrete dødstrusselen. Det var på hva måte, sant? Beskrevet. Og det vet jeg politianmeldt, og det vil jo være interessant da, å følge. Selv om det da ble fjernet etter en del timer, jeg vet ikke hvor lenge, så sto det der ganske lenge. Men det nettopp det som poenget med de sosiale mediene. Jeg kan snakke om det, fordi det har vært I media før. Jeg jobber jo med denne frisørsaken.
nazifrisør fra Bryne. Der ble det som et tilsvar lagt ut fra hennes side og kalt, Per Inge Torkelsen ble kalt Pedo Torkelsen. Det ble fjernet etter 2 timer, men vi hadde undersøkelser om hvor mye dette var blitt spredd på 2 timer. For Per Inge, så, som på en måte er trygg både på seg og sin seksualitet og vet hva han står for, så blir dette en, på en måte mer en oppvekker om hvor farlige disse sosiale mediene er. Fordi om det står i 2 timer, så kan det være, altså er det spredd en gang, så er det spredd for alltid. Og da, da lever det sitt liv der ute. Eivind Treda. Altså, vi kommer inn på noe viktig her, som at egentlig så finnes jo i teorien, eller i det gamle, da jeg satt og kranglet med debattredaktører om kommentarfeltene deres, så var det på en måte, det fanns et røkta ordskifte, og nå er det de sosiale mediene. Og så tror jeg vi har en misforstått idé nå om at disse sosiale mediene er helt ustyrlige, noe de egentlig ikke er. Egentlig så har internett blitt mye mer sentralisert og mye lettere å styre de siste 10-15 årene, fordi nesten alt nå kanaliseres gjennom Googles diverse kanaler, eller Facebook, Twitter, ikke sant? Sånn at egentlig hvis disse selskapene tar større ansvar og blir tvunget til å ta større ansvar for det som skjer på deres nettsteder, som selvfølgelig vil innebære store kostnader for dem, men som de kanskje vil bli nødt til, så vil det ha en kjempeeffekt i seg selv. Så på en måte, dette en litt crazy parallell kanskje, men det var noen som nevnte liksom effekten av nye medier, som sa at det en typisk misforståelse at opplysningstida kom etter trykkekunsten. Først kom trykkekunsten, og så kom 300 år med religionskrig, fordi de trykket opp hver sin bibel og begynte å krangle om definisjonene. Og så kom opplysningskunsten, men det var først når de lagde et leksikon som samlet kunnskapen igjen. Så internett er nå enda i den første religionskrigsfasen, og så vi håper det ikke varer 300 år da. Det var et vakkert bilde du hadde av internett, men jeg trodde jo et av problemene nå er at Facebook og Google, og altså bruken av algoritmer, gjør at den Facebook-siden det ene mennesket får opp, er det som bekrefter den personen synspunkter, og det som en annen får opp, det er noe helt annet, slik at vi sitter her i hver våre ekokamre. Og er ikke det egentlig et kjempeproblem at vi ikke klarer å snakke sammen, Meling? I tillegg så er, hold på å si, avfolkingen av de ordinære avishusene medført at masse journalister har gått hen og blitt agendajournalister. Altså, vi ser noen fra de politiske, altså noen som har vært i VG, som har blitt veldig anti-islamistiske og legger ut og spyr ut med artikler, velformulerte, velbeskrevne, men som er så fulle av på en måte anti-islamistisk hat, men vanskeligere å avsløre enn de tradisjonelle nettrollene. Sånn at, og det er klart, altså, ting blir, og det, han har sitt ekokammer, den personen jeg snakker om, og de deler og de deler, og det, man blir, i stedet for at man får debatt, så sitter man og dyrker sine egne synspunkter i sitt eget lille rom. Hilde Sandvik, du som er erfaren avisjournalist. Ja, nei, altså jeg er jo en erfaren Facebook-skribent også, etter hvert. Ja. Men jeg synes jo at Facebook-debatten av og til er dårligere, altså at den er bedre enn sitt rykte. Jeg synes også at det som blir kalt for ekokammer av og til, hvis du virkelig går inn der og ser på folk som har mange følgere og sånn, så er det ikke så ekko som det en skulle tro. Og hvis en er opptatt av fri debatt, så er det heller ikke det. Men en annen ting er jo det at, altså en ting er på et vis det med de som sitter i kjellerstuene sine og spyr ut. En annen ting er at det blir brukt mer og mer som politisk verktøy. Noe vi fikk et veldig godt eksempel på her i går kveld i Stavanger, da den finske journalisten Jessica Aro var her, som er en av de som har undersøkt og avslørt Putins trollfabrikker i St. Petersburg. Og når en da så på det trykket hun var utsatt for, sant? Så var det jo ikke bare snakk om å legge ut og skjeime i sosiale medier, men det var å gå inn i rettsdokumenter og finne ut hva slags kriminalitet hun hadde begått for i sin tidlige ungdom, og så tvil med hele henne og brukt bilder for sosiale profiler og så videre. Og en skal heller ikke være, altså når en ser de trykkene som er i kommentarfeltene, enten det måtte være Reset eller andre plasser, så er det jo ikke alltid så lett å vite om dette er reelle profiler og hvem det er som egentlig står bak, og hva slags politisk påvirkningskraft ligger i det sinnet. Trolling er også et ekstremt nyttig og viktig politisk verktøy, og det har jo alle politiske partier brukt opp gjennom tidene, men nå er det veldig mye mer, det er lettere å nå lenger ut da. Så det er liksom, det som gjør meg litt urolig da, er at det virker. Fordi at når folk er sinte, og det er det en får opp i sin egen feed for eksempel, så slår det inn i våre egne hjerner, og vi blir på en måte også formet. Det er der tilbake til Viktor Klemperer og denne arsenikken.
fordi det faktisk virker de små dryppene som gjør at du sakte men sikkert endrer forståelsen av hva det er mulig å si om et annet menneske, sant? Eivind Trædal. Du er inne på noe veldig viktig her, fordi det jeg kanskje advarer mest mot nå er liksom ideen om at Facebook, altså at la oss ta et sted som Reset da, eller mange av disse andre som nå kanskje dyrker mest og fokuserer aggresjon mot enkeltindivider. Det finnes mange andre eksempler, så nå har jeg hengt meg litt opp i den ytre høyre siden, men det har jeg ofte vært opptatt av. Og første gang jeg så Sumaya Jirde-Ali for eksempel, var tilfeldigvis i en Facebook-debatt. Og der tror jeg du har helt rett, Helia, at der er det ganske enkelt det motsatte av lukka ekkokammer. For der var plutselig Sumaya Jirde-Ali, en ukjent 19-åring fra Nordland, og nesten ikke hadde skrevet noen ting i kanskje en tekst i side, satt plutselig og diskutert med denne redaktøren i Human Rights Service. Og så eskalerte det litt, da, fordi plutselig så kalte hun henne for islamist og masse andre greier. Det var litt mye, ble mye komplikasjoner rundt den diskusjonen etterpå, men det var første gang jeg la merke til henne, og da tenkte jeg at det er ganske fantastisk at vi har sosiale medier hvor en helt ukjent, et flåghvit, som det på Vestlandet, fra liksom Nord-Norge og fra Somalia for den saks skyld, bare kan komme inn og liksom traske inn døra og diskutere med kjente samfunnsprofiler. Så det er altså det jeg på en måte har blitt glad i med sosiale medier. Men samtidig så ser vi jo nå at det på en måte har blitt det de kaller i USA weaponized, ikke sant? Altså, Human Rights Service, når hun kaller henne en islamist, hun beklager det etterpå, det var jo fint, men det er jo da en organisasjon med den norske regjerings eksplisitte støtte i form av penger hvert år, som FRP også klarte å tvinge gjennom over Oslo kommunes budsjetter i gamle dager. Reset, som nå har kjørt kampanje mot Sumaya Jirde-Ali, har, jeg tror det er 4 milliardærer i ryggen som finansierer dette her. Kjente navn, inkludert et medlem av pressens faglige utvalg, ikke sant? Og du har da for eksempel 24-nyhetene, som lenge kjørte kampanjen mot Sumaya Jirde-Ali, også startet og finansiert av en multimillionær, ikke sant? Så dette her er ikke de avmektiges, hva man skal si, brøl mot eliten. Dette er elitens våpen mot de som ikke passer inn, ikke sant? Ideen om at Facebook bare er liksom, det bare strømmer opp fra intet, det er bare tull. Dette er milliardærer, og delvis også den norske stat, som finansierer akkurat denne bølgen som har kommet nå de siste årene. Sannhet. Men det er jo interessant, altså nå er ikke Sumaya her, og det hadde vært veldig interessant. Og jeg har sagt selv at altså, hadde jeg møtt henne i debatt, så ville jeg vært uenig med veldig mye av det hun står for. Og det hun snakker om. Og det er helt fint, og det kan vi diskutere. Men det som det på en måte blir et symptom på, er at i den diskusjonen som har oppstått, så er det et heiakor, og så er det et brølekor på den andre siden. Og jeg tenker at begge deler er uttrykk for en sånn slags grøftegravkrig. Altså der du ligger i grøftene, og så blir hun da på en måte et symbol for begge sider. Og det er jo på et vis også et symptom på at debatten er blitt veldig mye mer polarisert. Og for min del så har jeg ofte tenkt at den heier-gjengen som heier gjør også det litt ukritisk. Og det er mange ting en kunne ha diskutert. Og den motsatte siden hører ikke på noen argumenter heller, og er bare pøser på med enormt både rasisme og fobi av den ene og den andre kategorien. Ikke noe fint i det hele tatt. Men debattene blir ikke gode på den måten, og jeg skulle gjerne ønske meg at heier-gjengen og hadde kunnet stilt noen spørsmål. Ja, men det er topp at du står på denne scenen, men hva mener du egentlig med dette? Sant? I stedet for så blir liksom, debattene blir bare de durer av gårde liksom, i forskjellige retninger, og så er det dette sentrum som jeg da vil på en måte hegne sånn om. Det liksom forsvinner litt ut. Jeg har lyst til å minne dere om, Anna Birgitta Nilsen er en professor som for 3-4 år siden ga ut en bok som heter Hatprat, og hun kommer da med følgende definisjon av det vi nå snakker om. Hatprat er språkbruk som fremmer konspirasjonsteorier, rasisme, sexisme og negative historier om et individ eller en gruppe mennesker overfor et ukritisk publikum. Og det hun skulle gjøre etter at hun hadde skrevet denne boka, det var at hun skulle inn og forske på ekstrem jihadisme, altså de ekstreme muslimenes hatprat. Fordi hun mente at det fremste kjennetegnet hos dem, det var å slå opp med ordet korstog. Vesten kommer med korstog for å ødelegge og utrydde muslimer og islam. Og da er det rare man da ser, det er at da har vi
akkurat som Bering Breivik hadde en hypotese om at Eurasia, der kommer araberne, muslimene, og har fått lov til av EU å innta Vesten, mens de ekstreme jihadistene sier det motsatte. Hvordan henger dette her? Henger det sammen? De speiler jo hverandre helt nydelig. Det er jo en, det er to, det er jo, de er jo helt like på mange måter. De slåss mot igjen, altså det urbane, mot gjerne kvinner, mot, altså det er jo en helt, de overlapper totalt, men så har de et, kanskje en annen, kaller ikke den ene sier Gud for alle. Det er konspirasjonsteoriene som er kanskje fellestrekket der, og du kan si illiberale krefter har alltid trengt en sånn kommende dommedag som sin på en måte unnskyldning for sin illiberalitet. Ikke sant? Altså AKP/ML var overbevist om at Sovjet straks skulle invadere Norge, og derfor så kunne de også drive med våpentrening og være ganske ytterliggående. Og nå har vi da selvfølgelig da både folk som tenker at Vesten, jeg vil jo ikke si det er helt illegitimt å si at Vesten har kriget en del i Midtøsten, men at det er en plan om å utrydde islam er nok folk som vil si seg enig i. Og vi har da det, disse voldsomme konspirasjonsteoriene som er ganske levende, både i Breiviks manifest, signert av i hovedsak Fjordmann, men også da mange i den litt mer, hva man skal si, etablerte norske politikken. Altså man kan huske på at vår forrige justisminister også sa at vi må ta et korstog mot islam, ikke sant, på sin egen Facebook-side. Ikke sant? Så dette er jo ikke så fjerne tanker. Det interessante med konspirasjonsteori, hvis vi skal hoppe opp til det overliggende tematikken om hersketeknikker som ikke sant, er refreng i denne uka, er jo at en hersketeknikk må jo være noe som begås ikke sant, fra de herskende mot de svake. Og de som da på en eller annen måte, det er jo ingen som vil innrømme at de prøver å undertrykke noen, eller at de sparker nedover. Og derfor så er konspirasjonsteoriene alltid veldig nyttige for å forklare hvorfor de svake egentlig er de sterke. Ikke sant? Jødene var egentlig de mektige i Tyskland, og det var de som angrep nazistene. Nazistene drev med selvforsvar mot jødene. Og veldig mange vil nå si at vi driver selvforsvar, vi mot islam, når vi hetser en eller annen ung intellektuell fra Nord-Norge som har hijab, fordi hun representerer en eksistensiell trussel. Så konspirasjonsteorien, og det må liksom mane opp en sånn kommende dommedag, det er et ganske viktig bakteppe for mange av disse, bare for å legitimere sin egen retorikk og sin egen på en måte oppførsel, som jeg ofte vil si bare handler om å sparke ned på noen man ikke liker å høre på. Sandvik? Nei, men altså det som er jo synd da, er at den legitime diskusjonen rundt om det måtte være islam eller annen religiøs avskaffning, eller nei, altså beskaffning som har en eller annen makt, struktur i seg, så blir det veldig lett for, tror jeg også, når man da sitter og blir og får alt pes mot seg, som det mange muslimske debattanter som har gjort, og så tar man altså den legitime kritikken og putter i samme bås som den totalt illegitime kritikken. Og det gjør jo da at man ikke får opp den grunnleggende diskusjonen. Altså er det noen verdier her som ikke harmonerer med det frie, liberale, altså det et liberalt demokrati som det Norge er? Er det noen verdier her som skal trenge utfordres? Og så må man kunne snakke om det på en skikkelig måte, sant? Og det er liksom det der, hvor er liksom handlingsrommet for å diskutere det når alt blir puttet i samme bås? Det har jeg av og til lurt litt på. Det er et godt spørsmål. Vi har knappe 15 minutter igjen av denne samtalen, og nå synes jeg vi skal vride litt over mot nok en gruppe som vel egentlig blir hetset med også av nettrollene, nemlig feminister, kvinner. Brynjar Meling, jeg vet ikke hvor mye du har vært borte i det i ditt... Ja. Og prøve å forsvare de som har blitt angrepet av kvinner. Nei, av menn. Rent sånn, jeg har jo deltatt her blant annet tidligere i debatter på KK, hvor kvinnegruppa Ottar har satt på tiltalebenken og har jo sett retorikken mellom de og det de har vært utsatt for fra en del menn også der. Sannsynligvis samme type menn, samme kategori, samme bakgrunn, samme alder. Så det er klart at... Det man kan si er jo at dette er jo da kvinner som er sterke og kan forsvare seg selv, og som også bruker ordene. Og det er kanskje en sunnere debatt, fordi at der er det, i hvert fall fra kvinneside, altså ytringer som er spissformulerte, som er satt på spissen, og som er på en måte barrikadestormende. Og så blir det da kanskje møtt på et langt mer nedrig plan som går på kjønnslige ting, og man har jo dette nye som ikke mannegruppa, ja,
som skal være liksom en motvekt, som jo ikke en motvekt, for det jo bare ræl. Som en lukket Facebook. Ja, altså det bare vrøvl, det jo griseprat og vrøvl og nedsnakking av kvinner, ikke sant? Sånn at det blir... Altså, jeg skal ikke si at det ikke er behov for kvinnedebatt lenger, men de som prøver imøtegår det ikke med en saklig debatt i det hele tatt. Altså, det jo bare personangrep og skittkasting. Hilde Sandvik, menn som hater kvinner ble berømt etter en svært krimtrilogi fra Sverige. Og du som holder på med det nordiske debattklimaet, der har vi skjønt at Sverige der det enda tøffere for kvinner å ytre seg i offentligheten. Ja, og det er jo veldig spesielt, fordi det er jo det landet som er liksom mest likestilt i verden, og har mest skolerte feminister, og har en ideologisk feminisme som ligger til grunn for til og med alt du skal forske på universitetet. Kjønnsperspektivet skal nå inn i alle fag på universitetet i Sverige. Og det er jo ganske, tror jeg, provoserende for ganske mange. Og samtidig så har hun da et ytringsklima. Jeg kjenner jo flere av disse tøffe damene i Sverige som har måttet leve med voldsalarm. Jeg møtte en senest denne veka her på opptak av et TV-program som har startet en svær kampanje i Sverige som heter Make Equal. Og som forteller, altså viser på en måte hva slags trusler hun har blitt utsatt for. Og hun måtte flytte og måtte leve, har levd med politibeskyttelse og på hemmelige adresser og så videre. Men... Sant? Og det er på den ene siden sant? En enormt stort sinne. Jeg har selv opplevd å sitte på jobb og få e-post fra en mann som skriver at hvis jeg hadde vært yngre, så hadde ansiktet ditt vært noe så most at dine kolleger ville ikke kjent deg igjen. Det er sånn som går litt i magen, sant? For det går rett på kroppen, og det går rett på liksom, hvem du er da, sant? Og så samtidig så har man altså kommet så langt at kvinner har en så stor plass i offentligheten. Man har kvinnelig statsminister, man har kvinnelig finansminister, man har kvinnelig politisjef, man har liksom kvinnelig det ene og det andre, utenriksminister. Ingen kan fortelle meg at ikke det betyr også at kvinner har har mye makt. Men dette liksom totale sinnet da mot kvinner som jeg ser som en veldig stor avmakt i utgangspunktet. Det kan en tydeligvis ikke slutte med. Og jeg tror MeToo, jeg husker når Harald Stanghelle først sa liksom, MeToo, nei, det er, i Norge så har vi heldigvis ikke så mange sånne saker. Norge var det han sa det? Nei, det var jo i oktober-november. Ja, Erna sa jo også at Høyre ikke hadde noe. Erna Solberg sa jo det at Høyre ikke hadde, men Harald Stanghelle mente også at dette var ikke et problem. Og jeg tror nok at det har kommet som et lite sjokk på mange hva slags type problem det er. Og så samtidig så kjenner jeg av og til behovet for å opponere og si at vi har så himla store muligheter her i dette landet. Og det å synke ned i en sånn offerkategori som jeg av og til syns at på mitt kjønnsbeine at en del har tendens til å gjøre, der må vi nå rett og slett bare komme forbi, og vi må børste litt mer av oss, og vi må ikke være så krenka for all slags greier. Og nå snakker ikke jeg om de som virkelig utsettes for mange av de sakene som har kommet fram, har vært så graverende at en tenker dette de skal ha ris. Tredal, jeg tror du kjenner veldig godt Lann-Marie Tran i bystyret i Oslo, som min, har fått oppleve... Ja, vi mener jo mye det samme. Hun er mer makt enn meg, da, selvfølgelig. Men jeg legger jo merke til at det er noe der. Hun er jo også litt utenlandsk utseende, så det er klart at da blir det liksom triple threat. Men det er interessant å se at jeg og andre menn med de samme meningene i hovedsak ikke får de samme type tilbakemeldinger. Altså, kjønn er åpenbart noe som trigger folk mer. Og det er litt som jeg var inne på tidligere i diskusjonen, at det er nok noe der at ikke bare provoserer du, men du er også en kvinne eller en minoritet eller på andre måter noen som burde jekke deg litt mer. Det tror jeg en effekt. Men så tror jeg også det litt sånn, man hater det man haver liksom. Man tar det man finner. Hvis det en eller annen person du sinnet på, og du har lyst til å såre den personen, så finner du det som liksom du kan si.
ikke sant? Hvis vedkommende homofil, så kan du ta det. Hvis de kvinner, hvis de innvandrere, ikke sant? Det bare finn et eller annet. For jeg tenker av og til, når noen for eksempel har skrevet om LAN, ikke sant? Å, få tilbake til Rismark, tenker jeg, det kan umulig være så mye hat mot vietnameser i Norge i dag. Det tror jeg ikke noe på, for det jeg hører det aldri ellers. Så jeg tror ikke dette kommer av det boblende liksom Vietnam-hatet. Jeg tror det bare liksom at du måtte finne noe, ikke sant? Og de finner det ikke like mye med meg, men da finner de et eller annet å si. Men så det også noe med at jeg og andre men i mindre grad blir drapt, tror jeg. Men så var det en kommentar nylig i Klassekampen som påpekte at for eksempel vår stortingsrepresentant Une Bastholm får minimalt, altså hun får nesten ingen drapsrusler. Så det også noe der at det kan ha med hudfarge å gjøre da. Og da vi jo inne i dette med den diskusjonen som gjerne blir omtalt som interseksjonalitet, altså man diskuterer hvordan alle disse forskjellige kategorien man kan havne i samfunnet overlapper, og det verste er jo da helst å være en homofil same i rullestol som tror på islam, for da er det full pott, ikke sant? Helst det, lesbisk. Gjerne lesbisk, ikke sant? Så det, liksom, sånn er det jo, og da vil du også være mye mer sårbar for de som er rasende og har lyst til å såre deg, da. Ja, kanskje. Og så samtidig så jo det også et ganske vanskelig speil å speile alt gjennom. Fordi det igjen så har en, der så mange offer rundt oss da. Og jeg tenker ofte at det er det der myndiggjøringen av et menneske, uansett hvem du er ekstremt viktig. Og hvis vi ender ut der, at vi skal alt skal speiles gjennom vårt eget kjønn, eller hvor vi kommer ifra, eller hva annen slags legning vi måtte ha, og det det som skal avgjøre hvor du er i hierarki, og det som skal avgjøre hvor krenker du skal eventuelt bli. Det skaper altså noen samfunn som ikke det finnes et eneste fellesskap igjen i. Og det er i alle fall en trussel mot det demokratiet med en del av. Dere, vi må begynne å summere opp, Brynja Meling. Hva er det vi har klart å si i dag? Altså, hvor bekymret skal vi være? Eller går dette, ikke over, men kan vi håndtere det? Vi skal være bekymret. Fordi det ikke bra, det vi ser. Hvis det riktig at statistikken sier at det vi hvite middelalderen menn over 50 som det verste, så vi jo en utøvende rase heldigvis. Det bare et spørsmål om tid. Stadig påfyll for ja, ja. Det, men der kommer jeg til poenget mitt. Kanskje skolen skal bli mer bevisst på, ikke bare å lære å lese og skrive. Det var en redaktør i Aftenbladet som sa det om et avisinnlegg en gang. Der har vi for at du lærte albuen å skrive. Arrogant, men et poeng. Kanskje skal altså holdninger må skapes, skoleverket må være tydelig, foreldreskapet må være tydelig. Fordi at det ikke en bra vei vi på. Så vi må korrigere. Nå hører jeg at noen vil si å, alt skal puttes inn i skolen. Tredal, du appellerer jo til at det toppledelsen i samfunnet. Det Erna Solberg som skal være lærer Bjørndal. Blant annet, altså jeg mener jo at vi, altså egentlig mener jeg jo at sosiale medier, de som styrer Facebook og Twitter, sannsynligvis de som sitter med nøkkelen på mye akkurat nå. Og så vi jo de desentraliserte mediene foretar ting popper opp igjen andre steder, men poenget at denne kampen litt sånn whack-a-mole, at du må slå det ned der det kommer, og avisen har begynt å ta litt ansvar, og så ser vi jo at det flytter seg til nye steder, og at vi må fortsette den kampen mot hets og trusler, og det som på en måte bare undergraver samfunnet. Og så tror jeg jo vi skal være litt forsiktig, Hilde, bare for å gi deg et stikk helt på slutten her nå. Det jeg opplever som på en måte det liberale sentrums store utfordring, er at man ofte ender opp i en sånn visvass. Alt er likt, og alt dette er uttrykk for det samme, og generelt må vi bare være på vakt, fordi at jeg tror for eksempel nå når Trump president i USA, og vi har mektige milliardærer, altså det ingen tvil hvis du følger med på sosiale medier, hvor energien og styrken og hvor de sterkeste miljøene som påvirker samfunnsdebatten med liksom illegitime midler i dag, det på ytre høyre hold. Og når du da sier på en måte at ja, men det noen safe spaces på noen universiteter i Kalifornien, og det en kjønnsforsker som har sagt noe dumt til Sverige, og noen muslimer er intolerante, så det sånn, det også et problem, men vi må kjenne proporsjonene. Og hvis vi ikke gjør det, så blir det en sånn veldig sånn, alt likt, og egentlig kan vi ikke gjøre noe holdning, som jeg tror den liberale sentrum har dummet seg ut med ganske mange ganger før. Altså, nå er det ytre høyre som hovedutfordringen, tror jeg. Nå får Sandviks historie, du har knapt minutt til å si noe klokt. Nei, men altså, det jo nettopp det som utfordringen. At det blir truet. Og at det den, og det det rommet der som jeg tenker, det rommet må bli mye større. Og redselen for, og frykten for det som skjer rundt Trump, den deler jeg
veldig, og samtidig så ser en jo også at den, altså demokraterne i USA har heller ikke gjort jobben sin. Virkelig ikke gjort jobben sin. Det gjør det ikke noe særlig bedre. Så det er mulig at det skulle være et stikk på slutten. Jeg følte meg ikke så stukken. Jeg bare ristet denne steinen ut av skoen igjen. Da sier jeg takk til Brynjar Meling, Eivind Tredal og Hilde Sandvik for interessant debatt. Ja, da klarte vi det. Jeg var jo helt sløv i starten her og fikk jo ikke, gjorde jo ikke det jeg ba dere gjøre. Ja, ja, ja. Jeg håper vi berget den i land. Nå er det muligheter for dere, ikke ta av det, for jeg tror vi faktisk skal høre om det noen spørsmål i salen. Ja, og det er det her fremme. Klarer dere å få det på igjen? Og det fint hvis dere sier hvem dere er, hvis, før dere sier noe mer. Ja. Ja, han vel på. Torgeir Harstad. Hilde Sandvik, jeg lurte litt på når du sier at samfunnet blir angrepet fra høyre og venstre og ovenfra med hatretorikk og så videre. Ikke det en løsning da, å få en offentlig samtale i Dagsnytt 18 og så videre med skittentøyvask, vil jeg tro var bra. Og denne MeToo-kampanjen har jo vært et godt eksempel på akkurat det. Så jeg stusset litt på at du var litt urolig på dette, eller ikke ville ha det. Men hva tenkte du at jeg ikke ville ha? Skittentøyvask. Har jeg sagt det? Ja, det var et ord som var i nærheten. Jeg har aldri brukt et ord som skittentøyvask. Nei, men jeg synes det var veldig godt. Ja, men greia er at jeg forstår ikke hva du mener. Eller jeg prøver å tenke hva du var... For jeg forstår ikke helt hva du mener. Jeg er jo grunnleggende for at vi skal ta alle samtaler ut i offentligheten. Ja, ok. Det jeg siterte var enkelte kommentatorer som uten noe og forklaring kaller andre kanaler for kloakk. Ja. Det er jeg mot. Jeg vil at samtaler som skal komme inn i det offentlige rom, men jeg mener det stor forskjell på ubehagelige meninger, og da kan vi mene om hva som helst, og ubehagelig menneskesyn som handler om at helst skulle jeg sette jeg satt fyr på og drept. Ja. Det er to vidt forskjellige ting, og den siste delen synes jeg ikke har noe med i Dagsnytt 18 å gjøre. Nei, men det skittentøyvask og MeToo, det er greit. Nei, jeg mener, jeg er mot det. Jeg har sagt i veldig, veldig mange sammenhenger, jeg har blitt intervjuet både på NRK og TV2 og rundt forbi, om akkurat dette. Jeg har sagt om MeToo, så har jeg sagt at sex og kropp er ingen gyldig transaksjon i noe arbeidsforhold, og det gjelder både menn og kvinner. Og så har jeg også sagt at jeg har vært ekstremt kritisk til den, i den grad det har vært digitale gapestokker som har skjedd. Altså, blant annet i Sverige så var det en del folk som ble outa med navn lenge før det ble noen sak. Jeg mener at en del av de sakene de hører hjemme i rettsvesenet, og jeg har vært imot det å navngi folk i digitale medier i de sakene. Neste spørsmål, det var til Brynjar Meling. Når du nevnte dette med barn og skoleveien, så lurte jeg på, har du muligheter for å spore opp hvem vedkommende var, og hente vedkommende inn, og varsle og hente vedkommende inn til Dagsnytt 18, så man kan få en offentlig samtale om det? Det er tre morsomme aspekter ved akkurat den der. Det første var at det var jo en politietterforskning, det ble en anmeldelse, det ble henlagt. Så er det et litt sånn skråblikk som jeg ikke kunne ta når vi var på Riksdekkende radio, men noen måneder etterpå så hadde jeg en sak hvor jeg representerte noen som var tilknyttet et visst motorsykkelmiljø. Så kommer en av de til meg, og det hadde vært ganske pågående fortsatt lenge etter dette første skjedde i mai, og så var dette ute i oktober. Så kommer det en fyr til meg i en pause og sier, du, vi hører at du har noen problemer med noen nynazister nede på i Aust-Agder. Jeg kan ikke kommentere det. Så kommer han dagen etterpå og sier, du, ikke tenk på det lenger. Åja. Sånn at etter det så hørte jeg ikke noe. Jeg var også invitert til og med, VG hadde en sånn reportasjeserie for noen år siden, et par år siden, hvor de skulle ta sånne nettkrigere og la dem møte de hadde hetsa.
Det endte vel opp med 9 eller 10 stykker I serien. Hos meg så prøvde de med 4 eller 5 av forskjellige. De klarte å spore de opp. Og jeg var parat, men de trakk seg. Så jeg fikk ikke møtt de. Så de var for feige til det. Tredal, du først vil... Ja, jeg bare påpeker at vi skaper jo ganske perverse insentiver da, I samfunnet hvis du blir invitert til Dagsnytt 18 hver gang du har trua noen på livet. Altså på en måte, det blir jo... Og det ser vi jo tendenser til allerede, at, at folk som ikke oppfører seg, får jo fryktelig mye oppmerksomhet I kraft av å ikke klare å oppføre seg. Så der må vi jo holde tunga litt rett I munnen da. For det, det å konfrontere alle sine nettrollene. VG-serien var jo nesten komisk, fordi de de plukket opp var jo nesten mer parodiske. Jeg ville blitt anklaget for å være nedlatende og arrogant hvis jeg hadde beskrevet mennesker på den måten som du visste at de faktisk var. Ganske ensomme folk som kanskje ikke hadde klart seg så godt I livet, så... Men da blir jo de litt stjerner da, for en dag, fordi de hater så mye. Og, og det liksom inngangsbilletten til offentligheten? Hilde? Nei, jeg har ringt opp, jeg ringte opp et knippe folk som da nettopp skrev sånne brenner asylmottaket med skiten inni og sånne ting som det. Og da ringte jeg de, og de hørte også da til I Aust-Agder, kan jeg da innrømme. Altså, jeg Aust-Agder, så jeg vil bare si ja. Mye hyggelige folk. men, og det jo også når de da blir konfrontert, jeg spør sånn, det din Twitter-profil? Ja, det det. Det du som har skrevet sånn og sånn? Ja, det det. Hva mener du med dette? Mener du at de skal drepe oss? Mener du de skal brenne inn? Og de bare slengte på røret, sant? Så det jo en sånn, de jo ikke heller vant til å bli konfrontert. Men det, jeg mener det har ikke noe inn I den offentlige debatten å gjøre, for refleksjonsnivået sånn, ellers der liksom ikke på et nivå der du kan plage resten av landets befolkning med det. Også. Ok. Flere? Bare I forhold til å på en måte ta ansvar. Altså, det noe eget når det går på familien. Jeg husker, dette må ha vært I 2005 eller 2006. NRK hadde begynt med sånne ettermiddagssendinger for ungdom. Så ringer plutselig datteren min som da var 13 år og sier «Pappa, det står på TV at du skal dø». Og så gikk det sånn, jeg gikk så på TV, så stod det rulletekst, ja, la drep Runa Meling, skyte han I hodet, et eller annet sånt. Rulla gikk på NRK. Så jeg ringte og sa «Hei, det Runa Meling, jeg skal snakke med John Bernander nå». Så jeg, «Nei, har du en avtale?» Så sa jeg «Sett på TV-en, jeg skal snakke med John Bernander nå». Så kikket hun på TV, jeg fikk snakke med John Bernander, og etter det så ble det sånn forsinkelser og sensur på de der på de rulletekstene. Så det begynte allerede så tidlig som at altså folk sendte sms som gikk rett inn på NRK den gangen. Så jeg satt min datter og leste at... Ja. Flere som vil ta ordet. Vær frimodige, som det heter. Amen. Ja. Altså, det å si endelig imot, det det at vi alltid, vi fort blir veldig enige her. Ja. Jeg tilgjengelig av hat og hets, kom igjen. jeg bare, det jeg tenker at det som jeg synes enormt irriterende med dagens offentlige klima, det at den liker veldig gjerne å frame den andre, eller å plassere folk I bås. Og det en uting. Jeg tenker at debatten så skal det være sånn at du skal ikke tillegge de meninger det som, de ikke, altså som folk ikke egentlig eksplisitt har sagt at de har. Der har du av og til synder litt, Eivind Tredal. Det godt mulig. Ja, Tredal, det var jo... Det. Hva sier du til det? Jeg bare hadde en strøtanke jeg ikke kom med, så kan ikke jeg ta den hvis ingen har noen spørsmål. Men det hjelper å... Altså, sosiale medier og e-post og skriftlig kommunikasjon veldig upersonlig, og du mister toneleie og ansiktsuttrykk og veldig mange cues som ofte gjør at kommunikasjonen glir mye lettere. Ikke sant? Og det har jeg lagt merke til veldig ofte når jeg svarer folk, litt som Hilde var inne på, at for eksempel senest denne uka så var jeg lang I e-postutveksling med mange folk etter at jeg hadde skrevet en tekst I Dagbladet, og da var det en dame som begynte først å skjelle meg ut på alle mulige måter, og så svarte jeg på det hun sa, og kom med liksom motargumenter og prøvde å forklare hva jeg egentlig hadde ment, og så etter hvert så møtte jeg, ja, men du mener at jeg et ondt menneske, sa hun da, og det jeg ikke, for jeg hjelper til I frelser med en masse andre greier. Og så måtte jeg påpeke, ja, nei, det var ikke sånn ment, og det kan skjønne at det ble lest sånn, men det var jo fantastisk, og det sier jo selvfølgelig mye mer om deg, at du gjør det der, enn at vi uenige på dette feltet her. Så da beklager jeg, og la oss ta en prat og sånn, og da roet jeg seg veldig ned. Og det var faktisk en person som var med å arrangere demonstrasjon mot bompenger I Oslo, som var fly forbannet på Miljøpartiet I Grønne,
som hadde så mye mail og telefonutveksling med en av våre frivillige at han endte opp med å melde seg inn, sånn at det og det noe med. Men da hadde de fått snakket på telefon og møttes ansikt til ansikt, altså man hadde på en måte fått bygget ned. For jeg tror nok at de så på oss som noen vampyrer med huggtenner som ville suge blod ut av bilister i Oslo, og vi kanskje så på han som en idiot som ikke forstod hvor viktig det med ren luft, og selvfølgelig vil jo de klisjeene komme litt i veien for den gode samtale, og det lettere med klisjeer på sosiale medier og i skriftlig kommunikasjon, det tror jeg nok. Frank Rossovik skrev på Facebook i dag at han hadde nå drevet så utstrakt e-postkorrespondanse med en sånn som hver veke, mange ganger i veke, og skriver at han skal si opp denne forferdelige radisaviser med grusomme folk. Og til slutt så skrev Frank Rossovik at det den nå er lei av dette. Og så ble det til slutt med en avtale med smilefjes og tommel opp at han fikk lov til å skrive sånn en gang iblant. En siste sjanse til å komme på noe. Nei. Da tror jeg rett og slett at vi sier på lørdags ettermiddag at det var det. Igjen, Brynjar Meling, Eivind Tredal og Hilde Sandvik. En flott applaus til dere. Like eins.